President, jeg er veldig glad for at vi har kommet i havn med revidert nasjonalbudsjett og regjeringens tiltak for å ta Norge ut av koronakrisen. Målet med tiltakene som det nå er enighet om, er at det skal skapes mer og flere skal inkluderes. Den situasjonen som Norge sto i før koronakrisen med fallende oljeinntekter og færre i arbeidsforalder er ikke vårt i minne. Men i tillegg så må vi nå sørge for at de bedriftene som står hardt rammet tilbake etter nedstengingen får nødvendig hjelp. At arbeidstakere sikres nødvendig økonomisk sikkerhetsnett er viktig. Videre skal vi gjennom en omstilling for en mer grønn utvikling, og i næringslivet. Så nå handler det, president, om å få folk tilbake i arbeid igjen, sikre flere bein å stå på, og sammen skape en grønn fremtid. Vi vet at verdien av arbeid langt overstiger verdien av oljeformuen. De fleste skjønner at det er inntektene fra private arbeidsplasser som i stor grad finansierer vårt velferdssamfunn. Og derfor må vi bidra til at offentlig sektor ikke es ut på bekostning av private arbeidsplasser. Da trenger vi god samhandling mellom offentlig og privat sektor, og at de her utfordrer hverandre. Det er ofte sånn at privat sektor har gått foran i innovasjon. De har også gått foran i inkluderingsdugnaden. De som kan jobbe må få en mulighet til å komme inn på arbeidsmarkedet. Enigheten mellom regjeringspartiene og FRP vil bidra til at det nå skapes flere jobber i flere bransjer over hele landet. President, morgendagens jobber vet vi ikke i dag hvordan er. Derfor må det satses på forskning og teknologiutvikling, samt at det gis et kompetanseløft for dem som allerede står i jobb, til å klare å møte morgendagens jobb. Det er ingen som skal gå ut på dato i arbeidslivet. President, uten private bedrifter som går med overskudd og betaler skatt, kunne ikke staten ha stilt opp på samme måte som den har gjort nå under koronakrisen. Vi skal legge til rette for at det lønner seg å satse, ansette og vokse slik at de nye og grønne jobbene kommer i privat sektor. Havbruksnæringen er viktig for Norge, president. Den bidrar med betydelig verdiskaping og sysselsetting langs kysten, og bidrar med viktige arbeidsplasser i Distrikts-Norge. Ikke minst bidrar næringen med store eksportinntekter. Dette er en av de næringene som har klart seg best under nedstengingen vi er igjennom. Det har lenge vært en diskusjon rundt ekstra skattlegging av næringen. Derfor er jeg veldig glad, president, for at regjeringen la bort forslaget om grunnrenteskatt, samt at de kommunene som har lagt til rette for havbruk skal få dele ut av inntektene. Det har de ikke lagt bort, det har de videreført. For årene 2020 og 2021 vil kommunesektoren bli tilført 3,25 milliarder fra inntekter ved kapasitetsjusteringer. Fra 2022 vil kommunesektoren få ca. 500 millioner fra produksjonsavgiften, samt 40% av inntektene ved kapasitetsjusteringer. Det å få på plass en enighet rundt fordelingen av inntektene fra havbruk fremover var viktig, president. Jeg er veldig glad for at forhandlingene nå på Stortinget har konkludert, og at fordelingen av inntektene mellom stat og de kommunene som har lagt til rette er avklart. Næringen har ventet på denne avklaringen, for de stod klar med mange gryteklare prosjekt som krevde store investeringer, og da var forutsigbarheten rundt skattesystemet en viktig avklaring. I går, president, så hørte jeg om Movi på Herre på Helgeland, som har utvidet med ny filetlinje midt under koronakrisen. Det betyr flere arbeidsplasser ute på øya, og gode muligheter for fortsatt verdiskaping. I Bindal holder Sinkaberg Hansen på å bygge et svært smoltanlegg. Sånne gode historier fra havbruksnæringen er det flere av, og dem trenger vi også i mange andre næringer fremover. Det vi ikke trenger, president, er Arbeiderpartiets fortsatte uklarhet om hva de mener rundt havbruksskatten. Leser en pressemelding fra Arbeiderpartiet, så er de ikke klar til å si noe om hvorvidt det er de kommunene som har lagt til rette for havbruk som skal få inntektene. De sier i midlertid at de vil ha en gjennomgang av inntektssystemet for kommunene, og derigjennom vurdere hvordan inntektene fra havbrukssektoren kommer til uttrykk i det kommunale inntektssystemet. Det kan bety å smøre inntektene tynt utover, i stedet for at det går til de kommunene som har lagt til rette for havbruk.